Tusen takk til Tibet-komiteen for at jeg fikk komme her I dag, og så snakke til dere, og forhåpentligvis, jeg tror kanskje ikke så mange hører, men kanskje til noen I Utenriksdepartementet også. Det har vært veldig fint å virkelig litt til å høre på appellantene her I dag. Vi jo her fordi regjeringen har bestemt seg, I hvert fall foreløpig, for å delta I propagandaarrangementet til Xi Jinping. Under åpningsseremonien så kan det tenkes at Anniken Huitfeldt ble stående på tribunen sammen med Xi. Og når vi utfordrer utenriksministeren om hvorfor dette skjer, så får vi en del litt usammenhengende svar. For eksempel, vi hører at regjeringen prioriterer dialog og ikke for boykott. Vel, altså Merete listet opp mange land som velger å utebli fra åpningsseremonien og velger å utebli på diplomatisk og politisk nivå. Og det jo ikke sånn at Danmark eller New Zealand, to av de landene som med på dette, har tenkt å avslutte all dialog med Kina. Det ikke noen motsetningsforhold mellom å utebli fra propagandaarrangementet og så eventuelt fortsette en dialog der hvor det formålstjenlig utenfor propagandakulissene I Beijing. Så det jo flere talepunkter vi får høre også når vi spør om hvorfor regjeringen har falt ned på det valget de har falt ned på da så langt I hvert fall. Særlig ofte får vi høre om at det en lang tradisjon for at norske statsråder, kongefamilien og så videre reiser til OL, og derfor gjør vi det I år også. Det et forferdelig dårlig argument. Fordi det ikke noen tradisjon for å arrangere OL I en nasjon som samtidig begår forbrytelser mot menneskeheten, sånn som de gjør I Øst-Turkestan, som de forfølger minoriteter som I Tibet og I Indre Mongolia, og som sviker løftene til sin egen befolkning, slik som I Hongkong. Så når de olympiske leker selv bryter med tradisjonen som de har stått I, når vi har en helt annen situasjon I et arrangørland, så det ikke snakk om at den norske regjeringen bryter en lang tradisjon. Det det IOC, det det Beijing som gjør. Og da må den norske regjering realitetsorientere seg. Vi må innse hva det som skjer, for de kan ikke skylde på en lang tradisjon når tradisjonen som gjelder på bakgrunnssituasjonen annerledes enn det den har vært noen gang siden 1936. Så det selvfølgelig slik at dette vet jo at dette med at man kan jo fortsette med en dialog selv etter vinter-OL om man ikke drar til Beijing. Det vet jo de som jobber bak her. De klar over dette. Og også dette med at vinter-OL nå I et land. Det har vært et diktatur før også, men ikke et diktatur som har vært tilnærmelsesvis så ille som det Kina nå. Og alt dette, det vet jo den politiske ledelsen I UD. Det ikke sånn at de inkompetente. Det hadde de vært om de virkelig hadde trodd på sin egen argumentasjon, men de klar over hva det som faktisk skjer. Det ikke det minste tvil om. Det sikkert mange dyktige, jeg har møtt noen, dyktige folk I UD som jobber med Kina. Og jeg tror ikke at selv Anniken Huitfeldt har stukket hodet så dypt I sanden at hun tror at Kina I dag sammenlignbart med noen annen arrangør etter Berlin. Så hvorfor reiser de da til Beijing? Her en setning fra et dokument som jeg tror sier det meste. The Norwegian government will do its best to avoid any future damage to bilateral relations. Det står I punkt 3 I normaliseringsavtalen som vi har lagt fram overfor Kina. Og det akkurat dette som jeg tror grunnen til at til tross for denne håpløse situasjonen, så velger da altså regjeringen den minste motstandsvei, og da snakker jeg om motstand mot diktaturet, ikke mot folkeviljen I Norge. Regjeringen mangler ryggrad til å kritisere Beijing på en måte som merkes I Kina.
Regjeringen viser stadig til at de tar opp menneskerettigheter i sin dialog med kinesiske myndigheter. Det sa også Solberg-regjeringen, og det sier nå regjeringen Gahr Støre. Vel, hvor vellykket har dette vært? Det har vært vellykket i den forstand at de har kunnet møte pressen etter møtene med representanter for styret i Beijing, og så kan de fortelle dem at de har fått lov å snakke om menneskerettigheter. Så kanskje det er en sånn slags selvmedisinering inne i bildet, kanskje de sover godt om natten etterpå, jeg vet ikke. Men vi som jobber med de ulike miljøene som undertrykkes i Kina, vi vet at det har ikke noen som helst virkning det Norge gjør. Man må gjerne fortsette med en dialog, det er ikke jeg imot, men man må også se hvilken effekt det har når man skal utforme politikken sin. Og vi bryr oss ikke om selvtilfredsheten til regjeringsmedlemmene, vi bryr oss om de undertrykte. Det har vært veldig fint om en eller annen kunne komme ut fra UD og så fortelle meg om en person, en organisasjon i Kina som har fått det bedre etter at Norge tok opp igjen de diplomatiske forbindelsene i desember 2016. Min påstand er at det har gått motsatt veien, det har blitt mye verre, og den aktiviteten med å ta opp menneskerettigheter har hatt absolutt null effekt. Derfor er vi nødt til å legge om Kina-politikken om vi ønsker å ivareta universelle rettigheter slik de er definert i grunnlaget for FN. Så veien ut av mørket for den norske Kina-politikken, den går etter min mening med å rive i stykker det der maktverket av en avtale som definerer politikken overfor Kina. Deretter kan vi erstatte disse retoriske bortforklaringene med handling. Da får vi ikke noen indirekte selvpålagt handlingsnekt, sånn som det er i den setningen jeg leste opp fra normaliseringsavtalen. Dette med vi tar opp menneskerettigheter. Menneskerettigheter presenteres hele tiden som at det er grunnlaget for norsk utenrikspolitikk. Vel, jeg har lest gjennom denne normaliseringsavtalen. Den består i 4 punkter. I punkt 1, menneskerettigheter er ikke nevnt. I punkt 2, menneskerettigheter er ikke nevnt. I punkt 3, menneskerettigheter er ikke nevnt. Og de som lurer på hva som står i punkt 4, kan gå hjem og lese det selv. Det er altså det dokumentet som, jeg kan ikke forstå annet, men at det er det dokumentet som faktisk styrer politikken som regjeringen vår nå, og den forrige, fører overfor kinesiske myndigheter. Det Norge trenger, det er ikke denne normaliseringsavtalen. Vi trenger en normalisering, men vi trenger en normalisering av norsk utenrikspolitikk med utgangspunkt i de verdier som vi verdsetter alle sammen i Norge. Takk for oppmerksomheten.